nigga. I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Still. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. Pipskodd, en nyoppstartet snowboardklubb for snowboardere i alle aldre. Det trenger nesten ikke å kjøre snowboarding for å være medlem, for alle kan finne noe vi gjør som er moro. Vi har snowboardtreninger av mange som kjører snowboard. Vi har trening i turnhallen på Sognsvann. Vi har hatt vannhopp i Holmenkollen med snowboardenergi. Vi har hatt tur til Bøy i Telemark og leid surfbølger og surfa. Og vi har ellers prøvd å ha moro med alt vi gjør. Prøv å utnytte de mulighetene vi har i naturen på best mulig måte. I'm representing for the gangsters all across the world. Still hitting them counters in them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the... Hvorfor jeg startet Flipskodd? Jeg startet Flipskodd fordi jeg følte at det var tilbud som ikke var til stede for barn og ungdom i Oslo-området. Så jeg tenkte kunne, hvis du laget til et tilbud til, med trening, med å ha litt konkurranser, litt moro, arrangementer rundt omkring, kanskje litt turer og sånn, så tenkte jeg at det kanskje var en ting som mange hadde savnet, som ikke var til stede. Og nå viser det seg at det er mange som synes at det var et godt tilbud. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried, I'm the truth. Since turn out the lights from the world. Jeg har et utrolig bra tilbud hele året. Både sommer og vinter og høst og vår. Ture, både til inn- og utland. Tilbud til medlemmer om å være med på konkurranse. Hva noe annet skal være. Og støtte miljøet godt. Både i form av arrangement og økonomisk, og får Snowboard Norge til å være en bedre plass å være. Juryens begrunnelse for årets klubb er, nå skal du lese. Årets klubb har klart å tiltrekke seg mange medlemmer på kort tid. De har fått mye positiv oppmerksomhet i media om verdien av å drive klubb og kjøre snowboard. Medieomtalen er bra for alle snowboardklubber, fordi det skaper interesse og forståelse. Snowboard og klubb. Og er med å sette snowboard og alle snowboardklubber på kartet. Det er veldig mye som skjer i klubben for alle mulige snowboardere, både for barn og ungdom, profesjonelle kjørere. Det går gjerne nye veier for å engasjere medlemmene sine. Ønsker å inkludere alle på kort tid, og i året som gikk har jeg gjort en stor, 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 stor innsats. Og da er det ingen hemmelighet at årets klubb er Flipskodd! Another classic CD for y'all to vibe with. Whether you're cooling on the corner with your fly bitch, yes. Lay back in the shack, play this track. I'm representing for the gangsters all across the world. Still hitting the counters in them lolos, girl. I'll break your neck, damn near put your face in your lap. Niggas try to be the king, but the ace is back. So if you ain't up on things, Dr. Dre be the name, still running the game. Still got it wrapped like a mummy. Still ain't trippin', love to see young blacks get money. Spend time out the hood, take they moms out the hood. Hit my boys off with jobs, no more living hard. Barbecues every day, driving fancy cars. Still gon' get my regard. I'm representin' for them gangsters all across the world. Still hitting them counters in them lolos, girl. Still taking my time to... Dårlig glis, da. Vil du være med å sitte i kosesofaen, Terje? Nei. Drit seg jo. Det er noe vi gjør det, Flipskodd. Vi har det koselig sammen. Sitter i sofaen og
var skikkelig, skikkelig koselig. Forbinder med flipskål. Det ikke det? Litt sånn kos og fremst og mus og pus. Vi skal gå på www. Punkt. Flipskål. Punkt. M-O. Kan du melde deg? Meld deg inn. Du. Til trening er jævlig viktig i flipskål. Vi liker å ha det organisk. Og manualer er ut. Ja. Snutter ut. Ja, men sunn livsstil. Kom da, og så prøver vi med to. Jeg klarer ikke! Andre.